I kveld var det høyre om hvordan Gud sette Josef høyt og ledde Israel til Egyptalands. Vi får høyre om hvordan Gud varvet i Israel medan det trælet vi i Egyptalandet. Og vi får høyre om hvordan Gud utvalgte varvet og kattlet i Moses at utfrøye Israel ur Egyptalandet. Enda maler vi i undervisningene til å vise at Gud størster. At vise at Gud utinner sine atlaner, og at vise Josef som et troar menneske. Hvis vi tittar atretter, så har vi lært om Abraham og Sara, Isaker og Rebekka, og Esau og Jakob. Jakob, han har fyra koner, Lea, Rakel, Bila og Silpa. Og vi tar med og fikk han sinna Ruben, Simeon, Levi, Juta, Issachar, Zebulon, Josef, Benjamin, Dan, Naftali, Gad og Aser. Og Jakob brøtte jo navn til Israel, og hette var så stått. Det 12 attenar i Israel. Men sånn som parstet hørte vi da Josef var skjelter til midjanittiske kjeppmenn som tok han vid til Egyptalands, her han var skjelter som trealder. Og i stort av tog tjekst ved alt Josef og i huset Potifars, her han var skjelter høyt. Men da kona Potifars skuldsette han for nøytøket, så var han tvøtter og i fengehus. Men Gud kjente fremtiden til Josef. Og vi ser i øsne at Gud kjenner okkara framtøy. Vi fyrste med oss på 1930-1920 stender, ta i herre hans herre hørte til og i kone hans herre sige, så la oss i trealertøyen bor seg et møte med her, kom ekvelig illt i han. Herre Josefs tok han og let han sete i fengehus, som fengene ikke kan ikke noe sete fastrøy, og han var sitende her i fengehusen. Josef løyd støvd av Gud. Sjalt om brøver hans het av han, og kona Potifar lei om han, så løyd Josef framvis av Gud. Han visste at han var en syndare som best kunde få fyrtjøving ved miskund Guds. Og han løyd av lyfte Guds, just som Abraham, Isaker og Jakob kjørte. Hebreerbrevet 11:6 sier, utan trygg er det omøvlet at toknast honom. Då han som støyer fram, fyrir Gud, ma tryggva at han og at han lønner tøymen og søkja han. Ongin kan negandu toknas Gudi utan at tryggva tøy som Gud sier. Da tøtninga mesta en person kan gjera, at gautak og årgods som sannløyga og tryggva tøy som han er skriva i Bibelen. Vi kunne så spyrja hva gjør det så Gud? Måtte han glemma Josef og i fangselen? Nu tar Josef sett her i fangselen, så tyktes det omøvligt at han nægande for at gjøres løyere fyrir atsøyn. Men Gud varvot han, tog han henne underfodl atlan fyrir løyv Josefs. Gud gjør alltid det og han er lov. Gud er ikke som mennesker som kunne brøyda møyning, glemme det som vi tar lova, eller likva. Medan Josef satt i fengehuset så hei kongren i Egyptalandet Faro nægra dreymar. Og Faro han kjente ikkje og tilbe heldur ikkje hinn einasta og sanna god. I fyrste Mosebok 41, vers 8-4 lesa vid, så hendte det at hei tvei av vår gynkjen at Faro hei en dreym. Han drømte en av stau i Nila. Han sa at han skjeg høyr, vekrar og føytar kom opp ur ånne, og tar løttest at eta græse vid ånne. Så han sa han skjeg æra høyr kom opp ur ånne, ljótar av suttja og ræk. Og tar stau ikkje inn og fyrre kunnen av årbakkan. Og tar kuttnar og i vær så ljótar og ræk, auto hinnar skjeg vøkru og føyte kuttnar. Så vakna i faro. Men han sovna i atter og hei oppa trå en dreim.
Han sa tjej öks, tjukk och gav, vaksa av en straj. Så han sa en tjej andra öks kom upp, tom och svittna av östavind. Och de tom och öksna glöpte in en tjej tjukko och fotla öksna. Så vaknade jag far och sa att det var drejmer. Men om morgonen var han i döperhåg. Han sände ta bo efter ötlens barmånen och vismånen i Egyptalandet och säger ta med drejmerna. Men andre var som kunde tøya far og tøyr. Det stod i første Mosebok 41, vers 5-8. Det var skoet tale vi følte ikke ta døven og dreimen, og også ikke atle jeg vise far og tjøkken dreimer, hva hentet skuld i Egyptalandet, så taler han vanlig ikke tjøkken dreimer langer. Hvor er det han? Vet han ikke langer hva skal hente? Sjølvande vet han det. Han er ikke brøtt. Han vet alt om fremtøyene. Ta god nå ikke taler vi folk gjøkken dreymer, hvordan leder han åkken vite hva fremtøyene er av bjøve. Han sier åkken det som vi nøydest av vite, gjøkken årsutt, biblene. Egypter tar tilbøve som sagt ikke god, men de tilbøve solene, manene og stjøttene og de tilbøy imensk djaur og slanker, og de tilbøy enda nylånda. Og her var det ikke troi alle tilbøy og god, så atle er god å bruke faro og landhansere, Egyptaland, er fremja sønner atlander. Og i årtøkken 21 stender hjersta kongsens er som løtjer i hånd herrens. Han løyer til her som han vil. God ræver i alle mennesker. Hauast det ikke kjenne eller tilbe ham. Han kan bruke øynekvann som han utveller, at fremja sønner atlander. Øysnig han høytna kong. God er opphevjaver, og han er hakste myndelag i vår ødle menneske. Om vi gjerra eller skapa okkurst, så øya vi det. Og vi avgjerra hos vi åkna låter, okkar av vi er nøytter. Vi det avgjøre om vi bruker det sjølve, gjev omkring det, eller selja det. God har skapt alt og ødel. Han gjever lov og helder ødelen opp. Vi tar hånden til. God kan gjøre det han vil vi ok. Jeg tror god rettviser er alt som han gjør rett. God virker i kjøkken lovet til en egyptisk konge og en israelsk fengke. Vegna allt folk sutt. Om hessa tøyna så sett Josef i fengehuset i Egyptaland. Og sjalt han var sett fangslaver, så tror Josef at atlan gods vid honom var en ratta fyrja. Her var Josef ikkje visste hos god for å virka, løyt han av god, og troet at god for å gjøre det som var best fyrja. Ta sendte far og bo etter Josef, og tar skundt av seg og finke han ut ur fengehusen. Ta jeg så hei lette reka seg og skift klæje, støy han framfyr far. Far sier nu Josef, jeg har en dreim, og ansen er som kan tøye han. Men jeg har hørst om det, at fyrsta som du har en dreim, kan du tøye han. Josef sværa i far. Ta stendte ikke til moen. God skal gjøre svær som spår far og etne. Da løser vi til første Mosebok 41:14-16. Og vi leser videre. Da sier Josef i far og. Bare dreimer far og har samme tøtning. Da er god at lære gjøre, hever han lete far og vite. Da skjer gav og kuttner er skjer år. Og da skjer gav og øksene er skjer år. Atter øyn og samme dreimer. Og en av tjej kuttnar og vi har så ræk og ljótar og som kom upp attan og at haumon. Ter er tjej ar, som løys, ter tjej tjom og øksne og vi har svittna av estavind. Tøy ta koma tjej hungersar. Ter er som seg vi faro, ter er god atlar gjerra, hever han lade faro suttja. Ter koma tjej ar vi stårar i uflå om alt Egyptaland.
Men atan at hei koma sjei hungersar, så at öll han iverflå skal vera glömt i Egyptalandet, og hungeren skal arma landet ut. Andje skal minnast iverflåna i vær landet noen, fyre hungeren noen atan av. Toi han skal vera ekvelja svar. Og at faro hever haft dreimen tverferir, det vil sija at hette fast avgjørst av gode, og av god fyrir a leta til henda kjøtt. Fyrsta Mosebók, 41, vers 25-32. Josef kunde ikkje tøya dreymane sjálfur. Men han løyta av god for å vise honom hva en tøtning dreymane kja faro høtt. Hvordan rønte så tryggvinn kja Josef? Jo, god gav Josef visdom, så faro fikk at høyra hva fyrir henta i Egyptaland. God svikir ikkje dei som løyta av han. Og vi lesa vidare. Faro seier vi tænare synar. Hver finner vi den mann som ante god ser ui, som i hånden? Så seier faro vi Josef. Ta i god til å åpenbæra der alt dette, så ånden løyke tøyn og viti og vursdom. Du skal standa fyrir huset munnen, og etter året tøynen, skal alt folk mot retta seg. Bers hasade skal jeg hava fram om til. Framvei seier faro vi Josef. Så set jeg til nu iver alt Egyptaland. Hvis de Mosebók 41, 38-41. Jeg synes jeg vet at Josef han gjør det neste med over faros. Selv om Josef har vært gjøkne torfere rundt der, har jeg god rei. Herren har ikke glemt Josef. Dreimeren som god har givet honom som unglinga, syntes nå å være oppfylt. God fremmer alt det sunne atlan. Ongen kan standa god i møt. Ta tøyen var byggfinn til det, fruja i god Josef for fangselen og let han få hua tegn, just som han er i vust honom tjøkken dreimer hansara, medan han var unglinj. Nu var det så at det var hungersnei og i Israels land i Øsne. Og ta Jakob fratti at kott mer å få i Egyptalandet, sier han ved sine søgner. Hvor sitter tid og hitja, kvøre på annan? Og han sier, jeg høyre at kott mer å få i Egyptalandet. Færre her og kjeip jokken kott her, så vi kunne liva og ikke dodja. Tar tutsja av brøren Josef før ta sted, at kjeip kott i Egyptalandet. Fyrsta Mosebók, 42, vers 8-3. Og vi til at det var Josef i rådde i landen, og han var han og selte i ødlom falskene i landen og kodden, ja, så kom og brøver Josef og kastet seg til gjerrer av andet sutt fire hånd. Josef kjente brøversøgner til hans hater, men han las fremmede fire tøymon, var herlig i årene vittar og sier vittar, kvene koma dit. Tar svære av, ur kanans land jeg kjøper føg. Josef kjente brøversøgner, men tar kjent og ikke han. Fyrsta Mosebók 2:46-8. Brøver Josef tar bøgde seg fyrir Josef, just som god har sagt i sin unga Josef og i dreimen. Tegner Josef rådde iver brøren sønnen, kvært halda tid han gjør det vittar. Måndi han fær ytla vittdøymon, at det fyrir det som tar det gjørst med at Jonon heitar, selti han til Egyptalands. Vi leser vujer jo i kapittel 45, vers 3-9. Josef sier vi brøver synar, jeg Josef, lever papi enn, men brøver hans fink ikke svære honom, så rattet vi ordet fyrir honom. Så sier Josef i brøver synar, kom i her til moin, og da det kom til hans her, sier han, jeg Josef, brøver tykkere, som blir selte til Egyptalands. Men nå skulle det ikke være ringer om det, eller gremmer det ikke om, at de selte meg her, til til å bjerge løyvun har god sendt meg her, undan tykk.
Nu har vi 2 år vid hungersnöd i landen, og i 5 år enn skal kvarsje være pløtt eller hesta. Toi sendte god med undan tikkun, toi han ville leta tikkun øye etterkommere av hjørn, og toi han ville leta tikkun liva, i atle bjergjeng for mong. Det er toi ikke tid å hava sendt meg her, nøy til god. Og han har sett meg faro til en fæger, til herra iver öllun hus i hansara, og til ro iver öllun Egyptaland. Skundet ikke nu heimater til papa og sier vi han, Josef sonertun leder sia, god hefur sett meg til herra iver öllun Egyptaland. Kom oman til moin, drale ikkje. Josef fjallte sannlaga sånn fyrir brøren sånn. Og han græt medan han fjallte seg. Og ville ikke si hvor han ville være. Helt enn av lønetøymen som tar hatt i oppåbåret, grøtte Josef tøym fra at godta i temarhalda støvende, og at han har brukt ildgjerer torra til ta gau. Vi leser hva gjør jo i Fyrste Mosebok, kapittel 45, versene 25-28. Tar før nå heimer i Egyptalandet, og kom til Kanas land, til Jakob Færsson. Og tar bære honom tøyende og søtt, Josef lever enn, og han ræver i ötlund i Egyptaland. Men hjärsta hans ræver verande kallt, tøy han tro tøy han ikke. Men tøy tøy så søtt i honom alt, og Josef hei sagt vid tøy, og han sa voknanar, og Josef hei sent etter honom, takk om løyve anda Jakobs, Færs torra, og Israel sige, Nå mykje Josef sonum og lever. Jeg færger sted av suttjan, og er nødt dødj. Så får Jakob av sted og ber kjepa. Siner Israel setter Jakob færgsøn og bøtten og koner sønner av voknene, og faro er sendt etter hon. Tar tog og visser færgsøn, og alt det og tar åt, som tar hadde vunnet seg i Kanas landet, og kommet til Egyptalands. Jakob, og alt avkom hansara, vi hon. Siner og sonar siner sønner, døter og sonar døter sønner, og alt avkom søtt, hei han visser til Egyptalands. Fyrsta Mosebok 46:5-6. God vet hva at færa henta, og god helter alt det lyfte søgn. God sier Abraham med mange år fram og undan, at etterkommer hansara for å færa til et annet land. Sjalt om flere hundre år var omligen, gjør det godt som han er lov. Alt som stender i året gods, fer at henta, just som godt har sagt. Flere ser at torfere hendinger og løyve Josefs, vuste seg nå som oppfyllingen av lyften gods. Etterkommer av Jakobs, eller Israel, var nå kallet bøtten Israels, Israels folk, eller bare Israel. Og vi hører hvem det om Israel og i tøyden. Og god helter lyfter sønne, han det og det. Han er størster, han det og det. Og vi året sønne i Bibelen, kaller han en menneske, er trygg hva ser. Vi får nå høre om hvordan god varvete, Israel medan det trälar vid Egyptalandet, hvordan god utvalde varvete och kallade Moses att utfruja Israel. Och enda mål vi här som personen är att vissa av är god och störster, allvitande, allvaltande och höjlaver. Att vissa av är största inskicka Satan är att föra atlan gods om att fruja människor från valde Satans. Att vissa av att ången kan föra atlan och gods, han får trofast att utenatera tojsyn. Att vissa av att önans god kan fruja människor från valde Satans, människor mäknar inte att frälsa sig självt, eller frälsa ånder. Vi läser om detta i Ere Mosebok. Ånder Mosebok kan kallas Exodus av älskan. Og Exodus, det er mest utfer. Utferen ur Egyptaland.
Ander Mosebok greier fra hvordan god fru jeg folk sutt, Israels folk ut ur Egyptaland. Og dette er tøtninga mykje at her vi hova. Vi må minnes til at Bibelen en sann bok, og vi må legge til merkes hva god gjør. Minst til at god en samme idé som har vært av hese hendinger fra fram. Hendingene vi først jo i Mosebok nevnt av flere før i Bibelen, begge gamle og nødvendige testament. Og fatenfrøyler utgrefter vokta nekvar av smalådene som nevnt i først jo i Mosebok. Du er først av lærere enn er rikve om god og Jesu bøtjen. Just som okkare eitborer eitdugar okkare persjonsmenneske, så les eitdugar eitborer gods, hans persjonsmenneske. Han brøydist ikkje. God er framvegis høylaver, allmåttover, allvitande, trofaster og suverener. Josef og at hansara døye i Egyptaland. Josef, brøver hansara og familietorra, var byggvande i Egyptaland etter at færetorra Jakob er døye, og sjalt om hungersnægen nu var liju. Tar fyrir ikke heimat til landet som god til lov av Abraham i Isaki og Jakob. Bibelen sier at öll att Josefs døye i Egyptaland. Omlai 303 år var liggen, så en Isaks folk fyrir til Egyptalands av byggva. Inntil vid atter høyre om deg i Ere Mosebø. Og de hadde bo i Egyptaland alla tøyene. Hon Mosebø Kapitel 8, vers 6-6 sier, men så døg Josef og alle brøver hansara og alt det atterlig. Og Israels menn nørdust og tåg til. Vokså i tale og var over hans nekver. Landet var fullt av tøym. Israels folk er fjølgavest og gjørdest ruik i Egyptaland. De vokså kjøtt i tale og de finket nekv kreatur. Neit, seier, gøyter, og de hadde nekk græs til kreaturen. Og Israels konger, Egyptan konger faro, helt nekk av Israels folket, men det skulle vise seg at færa brøytast. Omstøvnar til Israels folket brøytast av en utje konger tog vi. Vi leser i Ære Mosebok kapittel 8, vers 8-11. Nu kom nutje konger i Egyptaland. Ein og antje visste om Josef. Han sier folk sutt. Til suttje at Israels folk større og sterske enn vit. Men nu skulle vi bære okkur kløkt eit vid deg. For at deg skulle ikkje være om ung, annars kunne du bor ja, om krutsverer, at deg færre parst vid futtjendar okkar, og bergjast møte okkur, og rymme oss gjennom landen. Så sette tar arbeidsfotar iver teg, og plava teg vid træla arbeid. Teg måtte bytja far og tvær bøyer av gammar føjoi, Pitom og Ramses. Hvor heldur du stav attan fyrir far og jes i önd i atlan? Jo, teg var Satan. Djøkne far og strutte Satan møte gode og vilje hansara. Og Satan, han en liknare. Han snuddare og han hætar mennesker. Hvor vilde Satan så utrota tjauen av Israel? Satan visste at god hei lova at senda løsnaren som fyrir å knusa Satan og fruja mennesker fra valdi hans. Og Satan visste òsne at hesen løsnaren fyrir å være føtter tjauen av Israel. Satan visste at løsnaren for å være en etterkommare, Abrahams. Og tog vildi han utrota tjauna, Israel, og tog at hei var folk gods, som god hei utvalt seg at utdunna sina atlaner vid heimen. Satan inkjer ongan leysan ur valda sunan, og fra rattvise refsing gods. Nu skal vi høyre om
ta i Moses blei fødder. Og i ære Mosebok kapittel 2, vers 8-4, leser vi, nu maver av at Levi som giftest vi en Levi døtter. Og kvinnan var vi baden og åtte son. Ta han sa at baden var vekkost, hei hun han krekva han i trutja manai. Men ta han ikkje fikk krekva han langer, ta hun kisti av røre, tatt i henne vi gjør bitje og kjøre, leie som dronjen og henne, og sette henne sjev i årbakken. Og vi leser vi her. Ta kom døtter fare og bea seg her i ånd, og gjenter henne av djinko her av årbakken. Hon kom ta av suttje av kistene i sjevnen, og sendte gjenter sønne av sted og teke henne. For eldre med oss her, tar lite av er god for å teke seg her av luttla sånne torre. Da hun lette han opp, sa hun badene. Her la en dronker og græd. Da tykte henne synd i hånden, og hun sier, «Hetter åtta dronkerbøttene og hebreene». Nå sier systra hans her ved døtter faro, «Skal det fære få at denne datte av tøymen hebraiske kvinnen er fostret her badene opp?» Døtter faro sverer henne, «Ja, fær». Og gjenta fører etter mammen av badene. Døtter faro sier det ved henne, Tæk henda dronjen og fostra mer han opp. Jeg skal leta det få løn fyrir det. Så tæk kona dronjen og fostra han opp. Men da dronjen var tilkommen, fær hun vi honom til døtter faro, og hun tæk han som sonsøn og gav hon navnet Moses. Tøy sier hon, jeg har dreig han opp ur vattnet. Jeg leser vidt at Moses blei atløyter av døtter faro. Og hese versen til å forklare hvordan god tøkser av Moses og varvått i han. God brukte djørve syster hans her, og enda døtter faro at varvått av Moses. Så gav god mamma Moses han atter at dele opp, inntil han var noe gammel affær atter til døtter faro. God atler jeg bruker Moses at fruja Israels folk ur traldom. God visste at Moses for å være tryggere i huset faros enn nekre æresten. Og God visste også at Moses for å lære henne rikve som han fikk bruk for skjøttene da han for å løye Israels folk ur Egyptaland. Og i egyptskån bøkmenten fra Torre Tøyene var det grøtt fra hvordan bøtja egyptskån løyeren var opplært i målslejen og skrivelien førløyken, bøkmenten altså løgfrøyligere og hernaverligere, Låslo utbyggving. Moses hefur utan yfa æsne finnji hessu upplæring som han vaks til og i huset faros. Ansi vi Josef er suttja vid at god brukar torfurar omstöver at fremja sønnar atlaner til besta fyrir falksut. God hakster og upphevjavar. God større enn Satan. God større enn öll og allt. Hansjen kan fåra god ju i tøy, han gjer, og han heldur afram að fremja sønnar atlan. Han syrte fyrir Ísraelsfolki, æsne meðan þeir væru í trældom. Og til tøtninga mykje at vi kjenna orð Guds. Vi fer að lesa í Jeremías Mósebók kapítil 2, vers 11 og útetter. Og með þessa tøyina fer Moses, som nú vaksen, ut til brøversøgner og hukte et hvordan tar tjælav og sløypa. Og ta fikk han av suttje en Egypta slå en hebreere, øyne brøversøgner. Ta hukte han rundt om seg atler atter, og ta han sa at ønsken var her om veier, så drep han Egyptan og grøv han nyr i sand. Men ta han så dagen etter atter før ut, fikk han av suttje tvøy hebreere bergjast. Ta sier han vi han, og i øvratten hei, Skal du slå av landsmannen tøyen? Han sverer i hver sett til høvding og dømer i rock. Du atler kanskje drepa meg som du drapst Egyptan. Ta var Moses radder og hoksa i. Så sannlig det kom ut. Øsne faro fikk det å vite og rønte å få Moses drippna. Men Moses flytti undan faro og slapp seg til Midjansland. Og har sett han seg ved en brun. Presteren i Midjan hei tjei døtr.
Her kom nu ut her og øste vatten opp og fyllte trøyene for jeg brinna smafænen til fægersøyn. Da kom jeg her ned og atle av å reka til bort. Men Moses røyste seg og hjalte tøymon og brinte smafæg i tørre. Da jeg så kom heimater til Reuel, fægersøyn, sier han, hvordan ble det til at de kom så tullet til huset det? Da sværa hun, her var en Egypte som hjalte jokken med å hyre noen. I han øste øsne vatn fyrir okkun og brynte smafæn. Da sier han vi dødesøyner. Hver han da? Hvor laudu til mannen vera verandi her ut? Bjau hun inn så han kan få et. Og Moses samtykt ui a vera verandi sem mannen, og han gav Moses et dødesøyna Sipora til kon. Hun fekk son, og han gav hun navnet Gershom. Toi sier han, jeg vår gester i fremmand land. Israels folk var fengar til en ønden kong. De hadde unga mulig å flytja. Moses rundt jeg hjelp på Israel, men det misset nøyst. Ikke mennesker kunne frye Israels folk fra faro. Øynes god kunne frye deg ut. Og altså Israels folk var helt fengar til faro, så vi, altså forfedre okkara og bøtten okkara, fengar satans. Vi kunne ikke frelse oss selv fra ånden. Ikke skriftkønner eller prester kan frelse oss. Ikke mennesker kan frelse oss. Enes god kan løse oss ur fengagattene satans. Vi får lese i Ære Mosebok, 3. kapittel, vers 8-3. Moses røkte inn hos mafeget av verfeget, Jetro, presten under Midian. Einar fyrir rækan smafægi yfir øyemørsna og kom til fjallgods Horeb. Ta omberi angel herran sig fyrir honum og lovandi elde mitt ut ur einum tørnarum. Han hukte et og sa at tørnarum er stauin ljósun lova og ta brendes tørnarum ikkje opp. Ta segi Moses, let meg fyrir her og hitja desi underfotle sjøn, hvordan ber det til at tørnarum brennes ikkje opp? Hesen tørnarunder var en helt vanlig tørnarunder. Det er vanlig var at han brennst ikke opp, då god var ui hon. Etta viser okkun er god er all mått over. Ongen kan gjere hon etta etter. God brukte brennande tørnarunder fyrir a minna Moses av han ring og støvna til Israels folk. Altså tørnarunderen var tei vanda fyrir a vera øylagd, utrotai. Men så god var det tørnarunnen og forra i fyrir at han brennst opp, så var god vi Israels folk, etterkommaren Abrahams. Satan og faro kunde ikkje ha lett Israel, då god var vidt tøym. God kallar Moses. Men da Herren sa at han fær her at hitja, røpte god av han ut ur tørnarunnen. Moses, Moses. Han sverar, ja, her är jag. Moses visste inte att god var i tornarunnen, för en god tälla i vian ut ur elden. Ja, under Mosebok, kapitel 3, vers 5-6, säger han säger, kom inte närre, lät jord skånen, då stäget och ständra er höjl och gör. Så säger han, er god Färgstunds, god Abrahams, god Isaks och god Jakobs. Ta fjallte Moses anleds ut, då han rattes ta sucha god. God är höjlaver och rattvåser. God bär Moses för ur skånen som tecken om viring för god. Jag vill bärfötter vara tecken om ämjuglöka och undergivn. Och trealer kinka bärfötter. God er hakster og opphevjavar. God segir Moses at han hei utvalt han at loja Israels folk ut ur Traldöme og i Egyptaland og til landet som han hei lova Abraham.
Andra Mosebok kapitel 3 vers 7-12 säger: Och Herren säger, jag har sett nejerna som fallit i munnen i Egyptalandet, och jag har vi hört hur det gevas i undantagen och plavat dig. Jag är vad kvad det löja. Och nu är jag kommit nyer att fröja dig ur handen i Egypta och löja dig borster ur som landet till runt land som flyter i mjölk och honedj. Till land Kananitta, Hetitta, Amoritta och Perisitta. Nu är det råp och israelsmanna nått upp till mun. Och jag har i ösne sett hos ytla egyptar för att vi tar hem. Färden och just det. Jag har att sända det till faro och du ska löja folk mot israelsmän ut av Egyptaland. Det missade när jag Moses runt jag hjälpa folk i synen. Sin. Så han var grøyer iver at han ikkje megna i alt på Israelsfolk og traldomme, men vi så inn i egne styrk. God sier Moses at han får være vid honom, og han gav honom et tegjen. Men Moses sier god, hvor er jeg at jeg skulle fære til faro, og at jeg skulle løyt Israelsmenn ut av Egyptaland? Han svarade, jo, jag ska vara vitt där. Och detta ska vara tecknade fyra, att det är jag som har sänt det. Där du först följt ut av Egyptalandet, skulle det allt augustanaste vara här som fjall. God gav Moses lyft i om, affär vid honom, åter till fjallet, här han stod framför inom brännande tornarum. Och fjallet kallade Sina i fjall, Ella Horebsfjall. Moses var til å ikke holde nøgter. Folk hans er usselsfølt vrek av han, da han rønte å hjelpe til ham henne før. Da sier Moses vi god. Men nå tar jeg kom til usselsmenn og sier til ham at god fedrer tar jeg sendt meg til torra, og de som spør meg om navnet hans er, hva skal jeg ta svære til ham? Han vantar inte att jag får trycka sig här till han för attra till dig och säga att god Abrahams, Isaks och Jakob säger sent han är fröja dig för att tralta honom. Då säger god vid Moses i vers 14. I eret han, i er. Och han säger, så ska du säga vid Israels män, i er har sent mig till tickar. Navnet är ere uiroknar som är kom god, är att vi skiljer det här, inte till fullna. Navn gods är ere, hever nekvar tydningar. Vi tar i tygne som vi läser om i gamla testamentet, ta mest i navnene, allt i akkurat. Navnet är en person som lustig imskar människaliga enlöjkar. Lövs mest i navn Moses, en som var drien upp, är att han var drien upp ur ånden att döter fara och fanna. Flöjt åkara har hukt och åkra navnaböker efter en navn till böten åkara. Näck navn har avvärda märkningar. Men hur kunde god nävna sig bara ett eller två navn? Det var omövligt är att jag god är så stor. Han är den stora skaparen. Han som ser allt. Han som vet allt. Hinn allmåttove, hinn trofaste og avbrødlige, hinn store dømaren, hinn elskande og nærøyde frelsaren. Einas han kan frelsa mennesker fra Satan, synd og deia. Han er alt hetta og negmøyra. Hver anstak navn kunde god kalla seg, så Israels folk skilte hvor han var. Det lät seg ikke gjøre. Jeg hadde sammen bare god med oss å sige, at i ære har sendt det. Etta navnet i ære omfatter sin egg som vi ikke skiljer til fullene. Det merker at god er selv eksisterende. Minns det første årene i bøypene, og i opphavet skapte god. God vær langt her i byrjan. Han hever unga byrjan og hever ungan enda. Hun tørva i åndsjø og fer heldre ungan til å tørva nægge.
Han skapte alt liv og gav liv til alt og öll. Öll tørva han til alt. Han stjøtnar heimenon, regnenon, vindenon, sjøvnon, mananon, stjøtnenon og søvn. Alt under hans rei. Han hin større, jeg Han større enn alt. Ongen kan stegge Guds følge, ta Herren, jeg hefur avgjørst at fruja deg ut. Vi leser vi jo i Ære Mosebok kapittel 3, vers 15-18, framvis seg god vi Moses, så skal du sige vi Israelsmenn, Herren god fedratikkara, god Abrahams, god Isaks og god Jakobs, hefur sendt meg til tikkara. Hette navn mot til evigar tøyer, og så la jeg skulle til mann etter mann, kalla meg. Fær nu og kalla saman der eldste i Israel, og sy vittar. Herren god fedratikkara, god Abrahams, Isaks og Jakobs, hefur åpenbæra seg fyrir meg og sagt, jeg hef givet tikkun gator, og jeg veit hvordan det tar bæra seg at vi tikkun i Egyptaland. Tøy nu hetta år mot. Jeg skal løya tikkun borster ur ætlån til ytla, og til løya i Egyptaland. Til land kananitta, hetitta, amoritta, perisitta, hevitta og jebositta. Til land og flytter i mjölk og hunnæg. De færa lort etter der, og til skal saman vi tøymen eldste i Israel, færa til kongen og Egyptalandet, og til skulle se vi igjen. Herren god til brera hever vusse fyrir okkur. Læt okk nu færa trutjar dagsferir ut i øyemørsna og offra til Herren god okkara. Men det var ikke kongren i Egyptalandet lover til ikke å fære sted. Nå er ikke om han så fære sterk og håndmøyene kjenne. Tog skal jeg rette ut håndmøyene og slå Egyptalandet ved ødlån undromøyene som jeg skal gjøre her. Så skal han lede til å fære. God visste akkurat hvordan Egyptakonger før å bære seg at. God kjenner hoksene, år og gjerer okkara, arenvidt rettelige hoksa, sia eller gjerer der. Han veit alt om okkon fra vøgget til grøv. Jeg enda etter deg. God gav Moses Aaron til Jalsparmann. Moses hei en ombønnet træt. Han behærde han sendt omkring annan som er bedre førløyger enn han sjølver hei. Vers 13 sier, men han sier, hør meg herre, send nu kvann annan du vilt. Men god blev ytterligare vid Moses. I vers 14 till 16 läser vi. Ta tentreis vröje herran som hade Moses. Och han säger. Hever du inte bror till Aaron, Levitten. Han dör att tåsa, ta vojt. Han kommer ösning mot det här nu. Och han blir gläver i hjärtan. Då han ser det. Du ska alltså tala till hans här och lägga honom åren i munnen. Så ska levera vi tåin i munnen och hans här munnen. Og læra tekken hva det skulle gjøre. Han skal tala for TV i folk. Han skal være mortøyen. Og du skal være honom som god. Og i hånden skal ta teg henda stav som du skal gjøre tekkenen vi. Herren ble ytterligere med oss, tog han ble vi å tjekast. Men han lovet å senda eldre bror hans, Aaron, og hjelpe honom. Og Moses, han var god til løyen. Herren visste Moses om at kongren og alle hinne som ville til han illt nå er deg. Vers 19-20 sier, Herren sier Moses og i Midian, for atter til Egyptalands, nå er det tar deger, atler tar i løyet er til løyen. Så tok Moses konesøyna og sinesøyna og sette deg i esle og for atter til Egyptalands, og Moses tok stavgods og i håndene. Det är inte ivastöj att det var detta som gav Moses mot affär efter till Israels folk. God helt lyftes ut och sände äldre bröderen Aaron att möta Moses. Vers 28 säger, Herren säger nu i Aaron,
fer ut i øyemørsene med Moses. Han førte hos det og hittet ham i fjallgods og holdt seg i hånden. Moses sier Aaron alt i herrene i tale. Da han sendte han, og alt tekene og i han i alagt hånden av gjerne. Aaron skulle fylte og hjelpe Moses da han førte faro at krevja Israels folk sluppe ur Egyptaland. Og Moses og Aaron førte atter til Egyptalands. Vers 22-31. Så fører Moses og Aaron og kattla og sammen atler tar eldste av Israels månen. Aaron sier til ham alt og i herren er sagt ved Moses. Og Moses gjør det tekene for egen folksins. Og folk ikke troe da de hørte at herren er vent seg til Israels menn. Og at han har sett nøytøra, bøkte til seg og tilbøver. Israels folk trodde at Herren er kjent Moses. Og Israels folk trodde Guds åre som er givet gjennom Moses. De var takksom for det at Herren er hørt råptørre om utfrøya. Israels folk gjør det klagt og jeg lortet etter og trygg var båskapet Guds gjennom Moses. De vil ikke trygg var året Guds og gjør det handler liknar. God får ikke hjelp til ham som nokta at trygg var året hans her. Henda frasøgnen som vi nu har hørt om er nekk mer enn søvan om Moses. Hon er sanna søvan om Israels folk. Hon er øysen i en parste av Atlan Guds om å senda en løsnare av bjerga mannatten. Hette er Guds søvan. Ongen er større enn Gud. Han visste akkurat hvordan føra gengast Israels folk. Han føra utfrøya deg. Og som løys, og gjøkken deg, øsene er at utfrøya til og med. Amen.